vi ser på en krets, så vil den garantert ha en motstand en plass. Motstander er viktig for å kontrollere hvor masse strøm og spenning som går gjennom kretsen, og dette er viktig for å unngå at kretsen blir ødelagt. Ta for eksempel denne ledden. Denne spesifikke ledden tåler maks en strøm på 20 mA. Hvis den får mer strøm enn det, så vil den brenne opp, eller i verste fall eksplodere. Den har et såkalt spenningsfall på 2 volt, som rett og slett betyr at den bruker opp 2 volt når den lyser. Hvis vi kobler til denne spenningsforsyningen her, på 12 volt direkte til ledden, så vil det være 10 volt til overs. Disse 10 volta dikterer hvor masse strøm som går gjennom kretsen på grunn av Ohms lov. Ohms lov sier at spenningen over motstanden er lik verdien til motstanden ganger med strømmen gjennom motstanden. Hvis vi snur på denne ligningen her, så ser vi at strømmen blir da spenning over motstand. Men hva er motstanden vår? Vel, i denne kretsen her så er det teoretisk sett ingen motstand. Men i realiteten så er det det. Fordi ledningen her, brettet her og ledden og så videre har litt motstand. Det er en såkalt parasittmotstand, men det skal vi gå gjennom i en annen video. Det er vanskelig å måle denne motstanden nøyaktig, men vi kan si at den er sånn cirka 100-dels ohm. Den er i hvert fall veldig liten. Vi endrer da kretstegningen med å legge til denne parasittmotstanden, og vi kan regne ut hvor masse strøm som går igjennom her ved hjelp av Ohms lov. Putter vi inn tallet her, så ser vi at 12 volt kommer fra spenningsforsyningen, 2 volt trekkes fra her, 10 volt går igjen over denne her, og vi ser da at strømmen gjennom her blir 1000 ampere, som er mildt sagt veldig masse. Derfor, hvis jeg skrur på bryteren, så brenner ledden opp. For å styre strømmen til å bli maks 20 mA, så må vi sette inn en motstand som er høy nok. Vrir vi om på denne formen her, så kan vi regne ut at motstanden må være 10 ohm over 20 mA, som er 500 ohm. Det finnes ingen 500 ohms motstand, men den nærmeste vil være 540. Og jeg anbefaler at du regner litt på selv hvorfor vi skal ha en motstand på 540 ohm, og ikke en motstand på 470 ohm, selv om den er nærmere 500 ohm. En motstand, sånn som dette her, er egentlig bare en veldig tjukk ledning. Og som dere ser inni her, så er det noen groper. Og disse bestemmer hva motstandsverdien er. Men det er ikke sånn spesielt viktig akkurat nå å vite om dette. Går vi tilbake igjen til denne kretsen og putter inn motstanden her, så vil ledden lyse nøyaktig sånn som vi vil. Og vi kan se her at strømmen gjennom kretsen er på sånn cirka 18 mA. Det er heller ikke noe problem at vi bruker her en større motstand, siden det vil bare minke strømmen. Men som dere ser, så vil også ledden lyse masse svakere. Igjen, dette er en avveiing du må ta når du skal velge motstander. Velger du den for liten, så vil i dette tilfellet ledden lyse svakere, men ledden vil i hvert fall ikke bli ødelagt. Har du den for stor, så vil den som sagt brenne opp. En annen viktig ting å tenke på med motstander er at de har en maks effekt. Disse små her er såkalt kvartwatts-motstander. Så hvis strømmen og spenningen over motstanden går over 0,25 watt,
så vil den også brenne opp. Men det svært sjelden at dette skjer, spesielt når vi holder på med små elektronikk, sånn som her. Uansett, håper det var nyttig å vite litt om Ohms lov. Den viktig for å kontrollere at kretsen din ikke blir ødelagt. Snakkes!